Så vi har nu fått laget til det her inne i MakeCode også. Står det. Og så står det testprosjektet, men det ble vi enige om å ikke gjøre, fordi det kan jo gjøre inne i MakeCode. Så vi kommer til steg 2. Da skal vi registrere svaret. Og da skal vi ta inn knappen som sier når A, knapp A trykkes. Og den er på inndata her. Når knapp A trykkes, og det blir liggende utenfor den når ristes løkka der. Så når knapp A trykkes, så skal vi øke antall tiere med 1. Altså endre tiere med 1. Det er også på matematikk. Nei, det var ikke variabler. Endre tiere. Tiere med 1. Og det neste er bare kryss av at vi har gjort det. Så trykk på B. Som var på inndata. Oi, når knapp B. Du kan trykke den inn sånn. Så velger B der i stedet. Når knapp B trykkes, så skal vi endre enere. Endre enere med en. Så hver gang du trykker på den, så skal antall enere øke. Skal vi se om det der virker? Nei, det kan vi ikke se. Fordi det må jo vi få vist på skjermen også, kan jeg tenke meg. Skal vi se. Kontrollere svar. Nå skal vi sjekke at svaret du har gitt er korrekt. Vi har gjort det der. Dersom man for eksempel... Ja. Ja. Så... Nå skal de der en eller annen tiere sette sammen til et tall som skal puttes inn i svar. Den variabelen som heter svar. Så vi går på inndata igjen. Når A og B trykkes. Hvor har vi den? Den er nok den der. Og vi får også opp A pluss B der. Da skal vi inn i svar putte. Sett svar til. Det her. Og det gjør du slik. Først på variabler, sett variabel til, og det er variabelens svar, og så må vi inn i matematikk som er litt lenger ned, nei, det var der, gange, den der igjen, og så, for å foregna ut antall tiere, så tar du det antall tiere som er trykt inn, og ganger med 10. Så vi trenger en gangesak til på matematikk. Som vi putter inn der, og så får vi ha tierene der. Ganger med 10 som skal stå her. Skriv bare 10. Og tierene er jo på variabler. 10 ganger 10 pluss enere. Skal vi se om, ja, det er riktig.